Nå har jo jeg limt opp masse plakater og sånt, så jeg har funnet rundt på skolen. Så har jeg da limt mitt eget motiv oppå det. Det er jo på en måte mitt bidrag på en måte. Skal jeg da pusse gjennom motivet mitt sånn at den kollasjen jeg har laget i bakgrunnen skal komme frem da? Så skal jeg på en måte vise hva studentene er interessert i akkurat her og nå. Det er nesten som en slags tidskapsel egentlig. Når jeg limer opp et bilde ute, så skal jo det gå veldig fort. Det må jo gå veldig fort på grunn av at det er jo i ens natur, det er jo som oftest uten tillatelse, ikke sant? Man kan ikke stå der og bruke veldig lang tid på det. Det er liksom, der er veggen, lim opp og gå igjen liksom, så fort som mulig. Og da limer jeg det opp sånn som dette, at da ser det ut sånn som dette. Og det var sånn jeg kom på dette med å pusse og sånt, for etter hvert så disse her er ute, disse illustrasjonene, så kommer det noen og river litt i de, og det er noen som kommer og drar en tagg over, eller det kommer noen og limer en plakat over, eller... Så da blir det på en måte like levende som bybildet, da. Og da var det en gang jeg tenkte, jeg kan må ta det og bringe det inn i liksom studiearbeidene mine. Så det er på en måte, eller det jeg liksom prøver å gjøre, er å ta... Bokstavlig talt ta gaten inn, da. Rett og slett.